الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nå følger den norske oversettelsen av Surah al-Fatiha. I Allahs navn, den nåderike, den barmhjertige. All lovprisning tilkommer alene Allah, verdenes herre, den nåderike, den barmhjertige, dommedagens hersker. Deg alene tilber vi, og hos deg alene søker vi hjelp. Led oss på den rette vei, veien til dem du har vist din nåde, ikke til dem som har pådratt seg din vrede, og ikke de villfarnes.